Håvard hadde 27-3. Der var Håvard sterkest. Men nå da er det Enrico Fabris fra Italia og Simon Kaupers fra Nederland. Kaupers har en personlig rekord på 1.43,97. Og han var den klart beste nederlenderen i distanse-VM for 14 dager siden. Fabris har 1.44,02, men ikke notert noen tid denne sesongen. Og her blir Fabris litt etter, men vi kjenner jo italieneren. Han har som regel nå på lager på de to siste rundene. 23,5 på Kaupers, og da er han likt med Sven Kramer. Det er en god åpning av Kaupers her, og han sitter nede og gjør jobben og går fint på skøyter her nå. Han er spesialist på distansen, Kaupers. Han leder ganske solid nå på Fabris, som er blitt en 10 meter bak. 49,7. 26,1 foran. Han er 3/10 bak Sven Kramer. Og da sliter han også med Håvard Bøkko. Han gikk litt for mye opp her. 26,1. Skal du hevde deg det selskapet her nå, så bør du ha sånn mellom 25,5 og 25,7. Ja, og så kommer Fabris, men han kommer kanskje litt sent. Han har også siste ytre. 1.16,6 på Kaupers. 26,9 foran. Og han er ja, vi gir han 3/10 bak, og han sliter med Håvard Bøkko. Og Fabris, han har krefter igjen på slutten. Går en meget solid siste ytre her. Og han kan komme til å overliste Kaupers med sine fabelaktige avslutninger. 42, 43 og 1.43,67. Han klarte det.